Emil Ødegaard i mål. En takkerekke fra høyre med Martin Fløtre. Ja. Så det Emil Ødegaard som feilberegner, mener selv han blir lyttet av. Dommeren har ikke blåst. Sitt der Emil Ødegaard. Emil Ødegaard. Utreden av gutten der. Slår inn der. Ja, godt slått. Åh, det ikke veldig langt unna. Litt usikker om den ballen var på vei inn i målet, men det kan den fort ha vært. Var den, og så Erik Brenden, som får kampens første sjanse. Erik Tobias Sandberg, som hentet ned til Brenden. Han kommer godt nok over ballen. Elias Castilla skal svinge inn et nytt hjørnespark. Gjør det godt igjen. Erik Tobias Sandberg hender unna. Mulighet med høyre, gjør der, og så er det Tvette, og så går den hjem! Så er det scoring! Og det er vel er det Kasper Venstad da, som setter inn den. Skal vi se. Daly. Var det Daly? Robin Daly er det som scorer. Han som akkurat hadde en kjempemulighet. Han ser sjette opp i 1-0 i det 41. spilleminuttet. Staranger, ja, gjør det til Brenden. Stor sjanse, blokkeres. God blokkering av Kasper Venstad. Stor sjanse for Brenden. Og får seg så. Og der hendes det like over mål. Strekker opp hånda på han. Han har vært på gitt bot nummer to. Så jeg tror heller ikke Ja.
här. Han är 2-0 så det är. Retur från Emil Ødegaard är det Robin Daly som får rätt I beina och då står det 2-0 på sjätten I det vi är snart mittvejs I den andra omgången 67:e spelminuten. Utrustningen har faktiskt skapat mer än det skapat för de första 15. Dele som den och han har väl också ett gult kort från før och då är det plötsligt 11 mot 9. Det var tvil om det förrige andra gula kortet I kampen det gick på vänster så var det ingen tvil. Andre røde kort han. To over den forrige kampen. Lart over på venstre kant for å hindre at Lundstrøm får spille seg lett fram I angrep. Der kommer det likevel fram, og så skytes det fra Åretur. Hender ned fra midtstopperkollega, nå da spisskollega Antoni Jelic. Så det Erik Brenden. Ladekanonen Brenden via en spiller, og utverdinger! Og ut til et hjørnespark vel. Gikk via en 17-spiller. Keeper Bjørn Erik Kjetta var jo helt utspilt, men den gikk litt for høyt. Gå inn. Tverligger også. Skal det noe til? Noe store på sluttet. Var det riktig nok, da kjørt via en 17-spiller I tverligger. Men nærmere kom ikke noe kjøtten I denne kampen. Det betyr at Kjetten vinner oppover 2-0 og tar 3 nye poeng. Det betyr at Kjetten har tatt 10 poeng på de 4 siste kampene. Og etter en tung start på sesongen, godt over nedrykkstreken. Lillestrøm som ligger under denne sesongen. To strake seire. Tap. Stille noe sterkere. Litt tynnere mannskap.